Lillian Müller, du er hjertelig velkommen til Herland-rapporten. Du har jo hele ditt liv vært et ideal for skjønnhet for kvinner. Du har en spektakulær livshistorie og altså Playboys mest fotograferte og den kvinne som har vært flest ganger på forsiden av Playboy, 8 ganger. Og i verdenssammenheng har du prydet Playboy sine forsider 40 ganger. Ja, sånn cirka internasjonalt. Ja, det var du som var kjæresten, jeg har forstått, til Tom Selleck. Den gangen hvor vi hadde disse utrolig populære programmene med Magnum P.I. Ja, det gikk på CBS i Amerika 7 år, tror jeg. Faktisk, enda lenger. Og din livshistorie er bare spektakulær. Kan du fortelle oss litt om livet ditt? Men jeg vil bare klargjøre en ting. Fordi at de fleste som intervjuer meg, de får litt feil. For de sier alltid, du er den som har vært på amerikansk Playboys for å si mer enn noen andre kvinner. Jeg er ikke det. Pamela Anderson, som du, my dear, ligner fantastisk mye på. Jeg trodde det var du jeg så når jeg kom inn døra her. Hun har vært på amerikansk Playboy mest ganger. Men Pamela Anderson var ikke en Playmate of the Year. Det er jo en jente som vinner hvert år, ikke sant? Hvert år så hadde du en jente som vinner av de 12. Jeg vant i 1976, jeg ble Playmate of the Year. Pamela Anderson var en vanlig Playmate, jeg tror det var mai i 1986. Så blant vanlige Playmater, som den kategorien, så har hun vært på forsiden av Playboy mest ganger, og en mest fotograferte. Men når det gjelder Playmate of the Year, som jo litt, etter min mening, litt mer status, så har jeg vært på forsiden av Playboy mer enn noen andre kvinner, og har vært i bladet mer enn noen andre. Så det liksom de to kategoriene, men folk blander og tar litt feil og sånn. Det, noe av det unike også med deg, synes jeg, at du er jo... Det er brystet. Ja, du er jo en norsk kvinne, ja. Som fra tidlig i livet i grunn brøt så brutalt med mye av det som ligger som en mare over Norge, nettopp janteloven. Altså, du brøt ut av det og på en måte gjorde det du ønsket å gjøre i livet. Jo, men altså, det var jo ikke akkurat det jeg gjorde det med sånn vilje, eller at jeg hadde så stor tanke bak det, for jeg var jo bare 24-25 år den gangen der. Og det var jo en tilfeldighet. Jeg fikk jo alle de her tilbudene. Det var ikke noe sånn at jeg planlagt og ringte og banket på dører og sånne ting. Det faktisk kom det ene tilbudet etter det andre. Så jeg tror det var meant to be, og jeg tror det absolutt var en grunn til at jeg begynte i den bransjen så ung. Og det med janteloven, det tenkte ikke jeg noe på i det hele tatt. Jeg bare gikk etter mine drømmer og mine mål, og etter hvert som A leder til B til C til D, så ble det bare faktisk sånn at det så ut som at jeg jobbet mot janteloven og brøt alle lovene. Men det var ikke mer villig, det var ikke pålagt eller påtatt, eller det var det hele. Ja, akkurat. Ja. Tilfeldigheter. Og hva jeg har forstått, så var du i en eller annen, du var i lærerutdannet eller noe i den duren, når du ble modell, hvordan var det? Ja, jeg gikk på lærerhøyskolen i Kristiansand, og der fullførte jeg halvparten av utdannelsen, og så traff jeg en engelsk soldat, eller en brittisk soldat, for du skjønner, jeg gikk på gymnasiet på Evjemoen, på Hårnes, på Sørlandet da. Og der var det så mange kjekke soldater, og en sommerferie der, så var det en veldig ekstraordinær kjekk brittisk soldat, så falt jeg for han, og så fikk han overtalt med Therese til Tyskland, med han og England og sånne ting, og så kom jeg inn på en modellskole der, og før jeg visste ordet av det, så var jeg begynt å bli toppmodell i London, det her var før Playboy da. Det var en modemodell og advertisingmodell og sånn en slags modell, før jeg tok av meg klærne for Playboy, ikke sant? Og så det ble bare sånn at det var vanlig modell, Playboy-modell, og så gikk jeg videre da inn i skuespillerbransjen. Og, ja. Men hva var spørsmålet, Hanne? Fordi at nå rodde vi langt ut på landet. Ja, det var i grunn ikke noe spesielt spørsmål, hvis vi skal være kjempespennende å høre deg fortelle om alt dette. Men det er veldig, mitt liv er faktisk en stor rekke av tilfeldigheter. Når jeg sitter og ser tilbake nå i en alder av 66 år, nå er det jo 41 år siden jeg var Playmate of the Year. Og jeg var sammen med Hugh Hefner og bodde på Playboy Mansion og sånn. Jeg synes de 41 årene har gått så sabla fort. Så når tenkerne lå i dem årets før jeg stod opp og tenkte på denne dagen, så tenkte jeg meg selv, herre mann, 41 år siden jeg var Playmate of the Year, og sammen med Hugh Hefner. Ok, men la oss si, jeg legger tid 41 år til, på 66. Hanne, da kommer jeg opp i 97. Nei, altså, ærlig, det er gutter, ikke sant, i studio her, 97. Hvis jeg legger på 41 år til.
lurer på hvordan livet er da. Men jeg skal bare love en ting, jeg kommer til å være på beina. Ja, for jeg har lagt opp livet mitt hele tiden sånn at jeg kan vare til langt over 100 år nå. Altså, jeg har virkelig lagt grunnlaget. Tuller ikke. Men det er klart at det er vel store noe med... Store planer, vet du. Ja, og så er det vel noe med det også, at når vi begynner å... Når vi har levd noen år, og begynner å få en viss alder, og på en måte gjort alt mulig rart da, så kommer man til et punkt hvor man begynner å holde på å si, se sin egen død, eller man begynner å forstå at livet varer faktisk ikke evig. Nei. Og det er ikke bare ytre skjønnhet. Ytre skjønnhet, jeg mener... Det er på en måte en sak, men det er også noe som heter indre skjønnhet, og det er noe som heter indre verdier og dypere verdier. Ja. Ved hvilket tidspunkt i livet var det du på en måte... Det er jo det som skaper gløden i mennesket, da. Ja, det er indre verdiene, og det er bare det å være enig. Eneste dag når du våkner, de å takke Gud for at, og nå tuller jeg ikke med det Gud altså jeg tror som spikeren på at det en Gud og at det en internasjonal jeg mener universal makt og jeg tror det at når du våkner om morgenen, det første en bør gjøre for det er jo ikke alle som er heldige som også kunne våkne om morgenen bare det å leve, tenk på alle de menneskene som ligger på sykehus både mental sykdomproblemer og fysisk helse, her kan vi stå opp om morgenen i beste velgående og blomstre og gå ut og gjøre de tingene som opptar oss og løpe etter våre mål og du vel 50 eller noe sånt, du bare baby da men jeg 66 og jeg kan fremdeles løpe rundt i Oslo ta koffert min, gå fra Nationaltheatret helt opp her på Frogner, ikke sant ta meg en halv time, men allikevel holde kognitivt problem jeg kunne gjerne gå to timer til det jo fantastisk at den får lov å stå på morgenen for en gave og resten jo bare ekstra Og så går vi og klager og sutter om de minste tingene i livet, så er vi sørmest så fantastisk heldige. Det jo akkurat som vinner lotto hver eneste dag. Ja, nå fikk jeg det jo da. Ja, det er så sant. Altså, det er noe med den takknemligheten og den bevisstheten da. Kanskje den bevisstheten av at nettopp fordi man etter hvert i livet begynner å bli klar over hvor liten man selv egentlig er, og hvor kort livet egentlig er. Ja, altså Bibelen sier jo også det at livet er som et gresstrå. Det vokser opp den ene dagen, og lever kort, og så kastes det på ilden den neste dagen, og ved et punkt der. Og jeg tror det også skaper en livsglede, når man kommer til det punktet hvor man tenker, gode min, det er veldig kort tid jeg har på jorden, og hva har jeg lyst til å bruke tiden min på, blir jo da også spørsmålet. Og hvorfor ikke være lykkelig når du har valget hver eneste dag fra morgen til kveld? Du har valget hele tiden, skal du se glasset halvfullt, eller skal du se glasset halvtomt? Og det er en stor hemmelighet med livet, at vi klarer å ha den kunsten i oss, og intelligens nok å vise om at du ser at glasset halvt fullt. Hver eneste da. Om du 20 år, eller om du 100, eller om du 120, for det kan vi jo bli nå etter hvert, ikke sant? Og det at det med glasset halvt fullt, takker Gud for at vi får lov å leve en dag til, og det at vi finner vår misjon i livet, det å finne purpose, you know. Det er så viktig at alle, og jeg tror alle mennesker, det er samme om du vasker golver i huset, sånn som jeg har hatt i familien når jeg var liten og sånn, den tiden der, det var det etter krigen, og mange fattige mennesker, og jeg hadde mennesker i familien der som vasker huser og sånne ting. Herregud, om du vasker huser, er du en mor som har 6 unger som du oppdrar til konstruktive verdensborgere? Jobber du på en iskrembar? Er du Hanne som har ditt eget talkshow? Er det Lilja Muller som har vært en sånn digger playboy, såkalt stjerne, og er nå på vei til å bli, hvem vet? Jeg mener, det samme hva du er du kameramann, ikke sant? Alle har vi vår plass i et digert universalt puslespill, etter min mening. Og vi er alle en brikke. Og alle menneskene, alle oss mennesker må gjøre vår jobb som vi er blitt tildelt. Og det er så viktig å gå inn i med våre talenter og sjekke hvorfor er vi her, hva er det vi gløder for, hva er det vi brenner for, hva er det som er spennende, for det er jo det vi skal, tror jeg i alle fall. Og så følger du den der troen, liksom, mot det målet, og så finner du din misjon og din purpose. Og da tror jeg det at du får et mye mer tilfredsstillende liv. Sånn at du er en vakker, du er gammel, og du er, eller gammel, eller eldre, eller moden, og du er på et såpass gammel hjem, eller pleiehjem, eller hvor du enn du er når du er 90-100 år, ikke sant? Så kan du tenke tilbake på livet, og så kan du tenke, oh my god, I did it my way. I didn't do it his way, or her way, I did it my way. Jeg følte hjertet mitt, jeg følte drømmen min, jeg følte kallet mitt. Og da tror jeg faktisk at du kan dø, eller gå videre til neste dimensjon, for jeg er overbevist om at det er absolutt en ny dimensjon etter det her, ja. Og da kan du gå med fred. I stedet for å være så bitter og angre på så mange ting. Du skulle ha gjort det, og du skulle ha gjort det. Og nei, du skulle heller ha gjort sånn, og du skulle heller ha gjort sånn. Jeg tror hvis du finner
tråden, og du finner den der, der veien din, og du, og du har misjon, så automatisk da på ditt dødsleie, så det ikke så ille å dø. Jeg tror det så ille å dø for mange mennesker, for de føler ikke de har fått gjort det de skal gjøre mens de her på jorda, den korte lille perioden. Jeg tror du har helt rett i det, og jeg tror at... I hvert fall viktig for meg i mitt liv. Ja, så går det an å si det sånn at man har selvsagt flere typer mennesker, men du har en type menneske som alltid lar seg hindre av hva andre tenker og tror om deg. Jeg ville gjerne blitt lege, ja. Men så var det det at noen mente at jeg, og det var kanskje at jeg trodde jeg var noe hvis jeg ble det, og så ble man noe. Og så går man i livet, og så ender man opp i den situasjonen. Jeg skulle så gjerne likt å ha reist, men så tenkte jeg på at det kan jeg, hva vil naboen da tenke om det? Og så ender man ofte den type person som lar seg styre av andres forventninger, og blir livredd hver gang noen da har et eller annet stygt å si om deg. Og nordmenn har jo så mye stygt å si om absolutt alle andre. Jo, men det er jo bare sånn generelt at alle har travelt med alle andre. Ja, ikke sant? Sånn at, hvor enn du bor i verden. Sånn at jeg tror at du, den type mennesker vil bli gammel og kanskje føle på at man nettopp ikke fikk gjort det man hadde så lyst til å gjøre. Ja, men en må, altså det at en må tilbringe tid, alenetid, med seg selv, gå turer i naturen, være alene timer her og timer der, og tenke litt, og komme seg unna mobilen sin, og kunne komme seg unna Facebook, og alt det her greiene, social media og sånn, og TV og radio og alt det her. Stilletid er så viktig, for jeg tror det at når du er stille, og du er alene, med deg selv, du har bare deg selv og skaberen din, ikke sant? Da finner du mange svar. Det er ikke, du finner, når jeg var yngre, jeg husker, når jeg bodde i Los Angeles, og jeg først kom der, jeg var så usikker på meg selv, jeg var så sky, jeg tok ikke å gå på intervjuer, jeg trodde alle var mye mer viktigere enn meg, de var rigere, de var mer berømte, de var mer viktige, og jeg var bare sånn en bitteliten sånn dot fra lille Sørlandet og, i Norge, og jeg hadde ingen betydning av noen som helst slag. Mm. Og den tiden der, altså, du vet, jeg skulle ikke ha kommet til Amerika den gangen der, det tok meg mangfoldig år, for jeg fikk nok selvanalyse innabords. Og fikk nok selvsikkerhet. For eksempel, jeg tror jo aldri jeg satt i et intervju med du på denne måneden her, uden forberedelse. Du og meg har jo ikke blitt enige om hva vi skal snakke om. Vi tar det jo bare på sparket. Det hadde jo aldri jeg kunnet gjort for 40 år siden. Så det er selvanalyse, tilbringer mye alene, finne ut av tingene. Og det, som tilbake til det når jeg kom til Hollywood, jeg spurte alle om råd. Hver gang det var et eldre menneske som kom inn i mitt liv, som hadde karriere i showbusinessbransjen, som trodde var vis og eldre, og vært med på mye rart og sånne ting, du, jeg spurte, skal jeg gjøre sånn, eller skal jeg gjøre sånn? Skal jeg velge den kjæresten, eller skal jeg ha den kjæresten? Skal jeg velge den rollen, eller den rollen? Du, jeg var sånn som en, you know, one of those, you know, that goes from one to the other side, to this side to the, I didn't know where I was going or what I was doing. Jeg trodde bare at andre hadde svarene, og jeg hadde ikke peiling på at jeg kunne finne det inni meg selv. Det har tatt meg så mange år å finne ut, altså. Så rart. Vi har vår egen svar til vår egen livshistorie. Ingen andre som vet, jeg kan ikke fortelle du hva du skal gjøre helst, og hva som er lurt for du. For Hanne, å, du er så nydelig. Fy søren, jeg er så flott, Hanne. Og så de øyne, men da kommer jeg ut av det vi snakket om. Jeg ble så distrahert. Du er så flott, og så ligner du så mye på Pamela Andersen, og det har jeg ikke akkurat. Det er helt likt, det er sånn som ekte tvillinger der to. Men altså, det er jo klart at du har jo alle svarene. Jeg kan ikke begynne å guide du, om la oss si at det er en profesjonell psykolog, som jeg gjør av og til sånn, jeg ligger og er life coach og helsecoach og sånne ting. Hjelper veldig mange mennesker, for jeg er 66, jeg har vært rundt blokka mange ganger nå, så har jeg en god del livshistorie og livsvisdom og kunnskap og sånne ting. Men altså, allikevel på en måte, de fleste psykologer etter det jeg leser, herregud, de har jo så mikset opp selv, de har jo så mange problemer selv, det er jo en av grunnen til at de blir psykologer, ikke sant? Skal finne ut alt det her i de her dype bøgene, ikke sant? Men allikevel, hvordan i alle dager kan et menneske grunnen rådgive et annet menneske i ordentlig dype spørsmål? Hvor? Vi har jo ikke grunn noe, jeg ser jo ikke hele pakka Hanne, jeg ser bare det vakre, nydelige, perfekte utseendet. Og så har jeg nettopp blitt kjent med deg litt, så jeg kjenner jo litt til personligheten din. Men jeg kjenner i grunn ikke mennesket Hanne. Hvordan kom det eventuelt, hvis jeg var psykolog akkurat nå, du hadde ekteskapproblemer eller et eller annet? Hvordan i alle dager, og ut fra hva kan jeg guide du i grunn og fortelle det, hva du skal gjøre? Det er jo noe du må kunne komme frem til selv. Og nå den er langt ut på landet, altså. Men, okay. Ja, men altså, noe av nettopp det du snakker om nå, er jo i grunn, eller du...
belyser i grunn noe av den veldig mangelen på åndelighet som vi har her i Vesten. For i mange andre kulturer så er de veldig bevisst på at jeg selv er en åndelig enhet, og jeg vil få råd i hjertet mitt yes. til å kunne vite hva som er riktig for meg. Og dermed blir det så feil at jeg eventuelt lar meg lede av andres forventninger til meg. Mm. For det er nettopp det som ligger i mitt hjerte. Og når jeg handler på det og gjør det, går ut i samfunnet og gjør det gode som jeg kjenner jeg kan bidra med overfor samfunnet, mm. det er først da jeg vil finne den indre tilfredsstillelsen mm-hmm. og tilfredsheten ja. Som vil gjøre meg sterk. Og ofte ja. Sier man jo det om barn. At man kan si til et barn, jeg elsker deg, og jeg elsker deg, og jeg elsker deg, eller, å, jeg elsker deg. Men det er ikke bare det, de ordene som gis til det barnet, men det er at barnet må få en erfaring av selvmestring. Ja. Altså selvbildet bygges når det lille barnet klarer å bygge sammen disse klossene, og så får ros for noe det mestret å gjøre, da, ikke sant? Så liksom, hvordan bygges det selvbildet? Det bygges ved at jeg får lov til å bruke nettopp de evnene som Gud ja. Har gitt meg yes. som er helt spesielle for helt meg, spesielle. Og du har jo helt andre evner. Ja. Så hvorfor konkurrerer vi da, pene damer for eksempel? Hvorfor nettopp. Konkurrerer pene sexy jenter? Det har aldri jeg skjønt. Mm. Du har din package, fullkommen perfekt. Hanne. Jeg er Lilian, jeg har min perfekte pakke, fullkommen perfekt. Det er ikke noe engang diskusjon om hvem som er bedre. Du har ditt, og jeg har mitt. Du er ikke bedre enn meg, jeg er ikke bedre enn meg helt likedan. Alle menneskene i hele verden synes jeg er på totalt likt. Men det er bare det å oppdage det du har fått, det er det du har fått av Gud. Det er det med de evnene som er spesielle for du, det er bare å oppdage det. Og jeg tror det er veldig mange mennesker, spesielt i dag i 2017, for verden er jo så overveldende. Intimidating og scary, jeg mener. Det er skummelt. Jeg skal ikke begynne å nevne detaljer, men det er jo veldig skummelt. At vi har jo orkanen og en Irma som skal innover Florida. Det er jo livret. Det er venner som har tatt, de har tatt logi på lokale skoler og sånn her i Florida og sånn. Men jeg mener det er jo endeløst, og hvis ikke vi har da bygd opp noe sterke greier inni oss, i alle dager skal vi klare å overleve bare å komme ut i verden i det hele tatt. Og slutte å konkurrere, heller hjelpe, jeg skal hjelpe å bygge opp din verden, du skal hjelpe å bygge opp min verden. Er det ikke bedre at to sterke energier jobber sammen, må det noe felles positivt, så kan jo den sterke energien som skapes av du og meg sammen, bli noe mye mer større enn du og meg individuelt. Jeg er helt enig med deg. We're serving a bigger idea, you know what I mean? Jeg vet virkelig hva du mener. Jeg tror at det kan være noe av det, mye av det vi også snakker om her på Herland-rapporten, at vi har mistet i vår kultur noe av denne bevisstheten om solidariteten og godheten overfor andre. Vi lever i en kultur som er veldig opptatt av selvrealisering, og at jeg skal lykkes, og hvis jeg er kjæreste med noen, eller så skal det være så lenge han pleaser meg, og så lenge han gir meg det jeg trenger. Og vi er veninder så lenge jeg kan få noe ut av deg, da, så lenge er vi veninder, og ikke lenger. Så og noe av dette ligger også i noe av denne New Age-tenkningen, det er altså at jeg mediterer slik at jeg skal bli lykkelig, slik at jeg skal få det bedre, og en del av disse kristengrupperingene går imot det samme. God bless me, and after that bless me, and after that bless my family and me. Mm-hmm. Altså, så jeg kan være rik og vellykket da, ikke sant? Så religionen misbrukes også inn i det, vil jeg si. Men mitt poeng er, vi trenger å rette blikket utover oss selv. Og bort fra dette egoet, og heller mot vi skal elske hverandre. Og da blir ikke du en trussel for meg. For da vil det være en godhet og et ønske om, hva kan jeg gjøre for å hjelpe Lilian, eller tjene Lilian? Mm. Bare den tanken tjene, altså humility som de sier på engelsk, altså ydmykhet. Hva kan jeg gjøre for å bringe andre frem? Hva kan jeg gjøre for å opp? Snakke andre. Absolutely. Altså, dette tror jeg er en stor kilde til å få lykke også i seg selv. Jo, men det er jo klart, jo mer jeg gir til du, jo mer lykkelig blir jeg i prosessen jeg gir til deg. Hvis jeg skal bare grave til meg selv og være egoistisk og Hanne, hva kan hun gjøre for meg? Men det tar jo vekk fra meg. I stedet for at de gir. Så hvis, som du sier, hvis vi kan oppdage det alle sammen, jo mer vi gir til hverandre, jo mer vi hjelper hverandre, assisterer hverandre med å lykkes,
Herman, vet du, vi skulle jo være i verden, vi skulle være en diger svær koloni, alle sammen. Glemme grensene, glemme fargene, glemme kulturer og bakgrunn, altså skulle vi være one big world, you know, Michael Jackson hadde rett i den sangen, husker du. Fy søren, det er så viktig. Det er en Gud vi kjenner. Det er en Gud som regjerer på denne planeten og universet. Det er søren ikke en i Kina, og en i Arabia, i Sudan, og så er det en i New York, og så er det en i Italia, unnskyld, og så er det en her i Oslo, og så er det protestanter, og så er det katolikker, og så er det muslimer, og så er det buddhister, og så er det hinduer, ja, born again Christian, and Christian scientist, jeg mener, unity, det er endeløst, hvorfor kan vi ikke bare glemme alle de grensene, og så slå oss sammen, og så jobbe med hverandre, og hjelpe hverandre, fy sånn, for fri verden, og slippe alle de krigene. Og slutt å konkurrere med hvem som er en religion som virkelig kommer til Gud, og som Gud velsigner. Tror ikke Gud velsigner oss helt likt hele gjengen? Det er jo ikke vår skyld at jeg, er ikke min skyld at jeg er født i Norge. Det er ikke din skyld at du er født i Norge, og alle de andre som ser på deg, hvor enn de er født. Det er jo en tilfeldighet. Så skulle altså Gud si det der oppe, nei, buddhisme det er det eneste som funker, og det er det eneste jeg skal godta. Eller kristendom, det er det eneste. Kan ikke ha noen muslims, nei, det er galt, og det er galt, det er hinduism, alt. Fy, så er det endeløst. Rettferdig Gud, det er one God, one love, og jeg tror vi er helt på likestilling alle sammen. Og vi er like mye verdisatt i himmelen hele gjengen. Og vi må slutte å konkurrere, og slutte å si at det er mitt, og det er min religion, og meg som teller, og du betyr ingenting, og din religion teller ikke, og Gud god han ikke. Hva for noe tull? Hvem som har begynt med det? Jeg tror også at det er mange som har misforstått for eksempel kristendommen i den sammenhengen, for når vi leser nøye der i Bibelen, så står det jo også tydelig at det er Gud som skal evaluere alle ting mellom oss. Vi forsøker å ta Guds rolle og dømme andre, og det er et stort problem, for det står det også om i Bibelen, at vi skal evalueres utifra vår samvittighet. Altså det er så mange ulike kriterier, i min fars hus er det mange rom, og disse elementene, og en ting er helt sikkert, det står at Gud er rettferdig. Dette snakker også islam om. Gud er rettferdig, så vi kan hvile i det, og så kan hver og en være opptatt av, og gjøre det gode og for andre. Tenk om vi i Norge kunne begynne å snakke pent om hverandre, si konstruktive ting til hverandre, og hvis vi kvinner, Lilian, begynte å støtte hverandre og jobbe sammen, i stedet for å motarbeide hverandre, og å være full av misunnelse, og bli søstre, så kunne vi fått en riktig flott utvikling på så megen. Let's make a big business out of it. I'm just kidding. But you know, we gotta get together and we gotta like, you know, work for the same good, because it's ridiculous. You know what I mean? Og med dette vil jeg takke deg, Lilian Müller, for at du stilte her, min kjære søster, på Herland-rapporten. Å, du er så snill. Nydelig og fin, men du har godheten på innsiden, og du har skjønnheten på innsiden, og det er det viktigste. Vi må glemme alt de der sminke og plastikkirurger og sånne ting på utsiden, og så må vi heller fokusere og jobbe mer med innsiden vår. Men vi kan selvfølgelig finne en gyllen middelvei.